Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så skal jeg åpne Tokyo Treat-boksen vår for mai. Jeg gjør det på den måten her litt for at vi skal gi dere litt alternativer, så gi oss beskjed om dere synes det er bedre at vi filmer de unboxing-videoene her på denne måten, eller om dere vil helst se at vi gjør det. Vi tenkte kanskje at det er bedre å gjøre det på den måten her, for da ser dere litt bedre hva vi får, pluss at vi skal jo ikke smake på noe på kamera, for det blir jo egen video. Så gi oss tilbakemeldingene deres. I hvert fall, det her er da Tokyo-boksen vi har fått. Og da åpner vi den opp. Da får vi det heftet sånn som vi fikk forrige måned, der du begynner å lese bakerst og blar deg da fremover. Igjen, jeg tror vi har den minste boksen, så det er de produktene her, så vi bare får se hva vi finner ut av på disse produktene her, for det er jo ikke alt jeg klarer å lese. Begynner øverst med det potetgullet her. Han så streng ut, så dette her er sikkert sånn sterke greier. Curry potato chips. Jo! Tydeligvis han her er en Hollywood actor. Kan ikke si jeg vet hvem det er, men jeg vet jo ikke hvem alle Hollywood actors er. Altså det, men altså, jeg er ikke noe glad i curry i det hele tatt, så jeg vet ikke helt hva jeg synes om det her. Men, igjen, man må jo smake på alt. Så har vi den lille fyren her. Igjen, skjønner jo ikke et køk av hva som står på posen. Men i heftet mitt her, det er Yokans Sweating Spicy Snacks. Så det skal være en powerful punch in. Så det er vel derfor han ser så veldig powerful og punchy ut han på posen da. Men, yes, dette skal bli interessant. Dette er en sånn typisk ting vi skulle fått for som mamma har smakt på, tror jeg. Neste tingen er en brownie, det skjønte jeg da. Og ut fra fargen på posen så ser det ut som det skal være noen wasabi-greier. Det ser ut som jeg hadde flaks at ikke det er wasabi, men det, jeg kan ikke fatte og forstå hva det er for noe, for det står egentlig ikke noe i blad om hva det grønne er. Det står bare at det er med nøtter, så det kan vel være at det er noen cashew-nøtter eller et eller annet da. Men det finner vi ut når vi smaker på det i en annen video. Så har vi de her, og de så tynne og tørre ut. Men det er da Plum Jam Crackers. Så altså plommesyltetøy kjeks. Jaha, jeg ser ikke noe syltetøy eller noe sånt nå, men kanskje det er det som ligger i den lille rosa posen som ligger inne her, da, at man skal smøre det på kjeksen. For det første, det høres bare ut som noe ordentlig clean, men selvfølgelig, det er sånn riskjeks da, så det er vel interessant. Er det et godt ord? Men det skal jo bli spennende å smake på selvfølgelig. To ting til esken. Første er den lille søte fyren her. Og det ser ut som er tyggegummi. Det er Good Taima Character Seal and Gum. Så det er vel kanskje noe sånn der japansk tegneseriefigur type ting da. Men det er da tyggegummi, så vidt jeg skjønte. Siste tingen i boksen er det der grønne greiene her igjen. Og det her er Crunchy Matcha. Det er da sjokolade... Det er en sjokoladebar. Men hva det grønne er, det vet jeg faktisk ikke. Så vi får jo bare se når vi smaker på det da. Kanskje vi finner litt ut av det da. Men den her ser faktisk ganske spennende ut. Det var altså det vi fikk i Tokyo Treat-boksen våres den måneden her. Altså, jeg synes faktisk det ser veldig spennende ut, og det er ikke noe som jeg, unntatt liksom curry-potetgullet, så synes jeg ikke det er noe som virker som det kommer til å smake sånn kjempeforferdelig. Så det her skal bli kjempespennende å smake på. Husk å fortelle oss om dere likte denne type unboxing bedre enn når vi sitter på kamera, og så snakkes vi. Tusen takk for at dere så på. Ha det!